Ja. Det er forsøk nummer to. Har vi prøvd med ordentlig mør, urin, name brand. Tror noe skit, nei. Da har den fått stått hele dagen i sola, så da skal vi ta med den inn og se. Her ser vi det resultatet. Egentlig over all forventning i forhold til hva jeg trodde. Stor forbedring. Se at dette tipset her, jeg får en tommel opp. Kanon! Så det blir bare tørken, og så monterer den sammen.